Et av de prosjektene som jeg bare har sett på bilder, men som jeg faktisk gleder meg til å se det ferdige resultatet av, er de nye passene fra Nøyen. For der synes jeg at de har klart å bruke den trykkteknologien som er nødvendig for et pass, og kombinert det med noe så norsk som nasjonalromantikk, så satt det inn i et veldig enkelt og modernistisk uttrykk. Og det fine med pass er det at passet blir en del av din egen identitet også. Så når du er noen designere som virkelig tar tak i oppgaven og gjør noen ting som er bra, så får du lov å ha det som en del av din egen identitet også. Det setter pris på det.